Så kjedelig. Hva det er? Det er så kjedelig, og så får jeg ingenting nytt. Philip, kom med Red Bull. Nå! Philip, hvem er det, og hva er Red Bull? Han er alkoholikeren min. Åh, shit. Det er Philip, den hold deg. Oi, jeg tror ikke det gikk så bra. Han traff en buss, han får opp igjen. Får han? Han får opp igjen. Det er sånn, ja. Det så ut som han vatt i hele hodet. Det må være blitt. Ja, jeg er halvveis blitt. For det første, Red Bull gir deg vinger. Ja. Det gjør sånn at du kan fly ned til hullet og se om den er levende inni, men jeg håper ikke det. Men hvor lenge varer det? Det varer så lenge du vil, og kraften er bedre. Så hvis jeg hopper ned der, så kan jeg redde han samtidig underforsker der nede. Ja. Det høres kult. Jeg får prøve. Andersen, ikke drikk for mye. Hei, det blir det om din jævla kuk. Jeg sa advarsel, og da mener jeg at du ikke får vinger hvis du drikker alt for mye. Aldri tro på reklame! Dette er bullshit! Now, enjoy the bloopers. Så kan du gå og se om han er død eller levende. Kødder du? Ja. Jeg kjenner allerede. Det er helt seriøst. Hei, så. Jeg er ute sånn. Sånn, ja.